Jeg er Tor André Veiseth. Jeg vokste opp i nær tilknytning til fly og flymiljøet siden jeg hadde en far som var flyger, og har alltid drømt om å bli flyger selv. For noen år siden så realiserte jeg denne drømmen, og har ikke angret på det siden. Gjennom denne kanalen så har jeg lyst til å dele litt av mine opplevelser med dere. Hei! Nå er det lenge siden dere har hørt fra meg. Dere lurer sikkert på om jeg er det helt tatt fly lenger. Har jeg avsluttet denne hobbyen og lagt guttedrømmen på hylla, eller flyr jeg fortsatt? Og ikke minst, hva skjer med kanalen min? Har jeg sluttet å lage videoer, eller lager jeg fortsatt videoer? Jeg kan bare si at jeg har ikke sluttet å fly. Det kommer jeg i utgangspunktet ikke til å gjøre før noen på et eller annet tidspunkt tvinger meg til det. Når eventuelt alderen eller helsa sier at man ikke kan gjøre det lenger. Så jeg flyr og har alle sertifikater og papirer i orden og bruker det jevnlig. Men når det er sagt, så har 2022 vært det absolutt dårligste flyåret for meg noen gang. Og det er det forskjellige årsaker til. Det første er været. Som du kanskje er kjent med, så har ikke 2022 vært det beste væråret for oss trønderne. Og selv om det gir noen positive bieffekter som lave strømpriser og så videre, så er det ikke positivt for denne hobbyen som jeg har. Vi som flyr små fly, vi er avhengig av at været spiller på lag, og når det ikke gjør det, så blir det veldig lite flygging. Så jeg har fått avlyst mange fine flyturer på grunn av at været har vært for dårlig, rett og slett. Så er det litt rann i forhold til de flyene jeg disponerer. Der har vi jo hatt litt utfordringer. Lima November, Yankee, Oscar. Min absolutte favoritt. Den har vært ut av drift nå i over et år. Vi har hatt store problemer med instrumenteringen i det. Og instrumenter er viktige for sikkerheten når vi er ute og flyr. Det ble til slutt så ille at vi måtte sette flyet på bakken og finne ut hva som skulle gjøres. Der har jeg gode nyheter. Yankee Oscar får nå en splitter ny cockpit fra Garmin. Med to fine Garmin G3X-skjermer, som blir veldig bra. Jeg har sett noen bilder allerede som jeg skal vise her nå. Og det gleder jeg meg til å bli bedre kjent med, den nye cockpiten i Yankee Oscar. Og jeg gleder meg også til å vise frem den for dere her på kanalen. Der kan det bare være snakk om dager før Yankee Oscar er i drift igjen. Det andre flyet jeg disponerer, som er Lima November Yankee Sierra Kilo, det er et fly som ikke dere har fått stiftet så mye bekjennskap med enda. Men som også et kjempefint fly. Det har ikke vi hatt så like lenge som Yankee Oscar, og har heller ikke begynt å lage noen filmer med. Det er et helt annet type fly enn Yankee Oscar med vingene oppå, og det oppfører seg litt annerledes, men det er også et fly som jeg har blitt veldig glad i, og som jeg liker kjempegodt. Det har hatt litt utfordringer med motoren sin, men det er også helt i orden nå, så jeg gleder meg til å få vise frem forhåpentligvis mange fine opplevelser med det flyet for dere, her på kanalen i tida fremover. Det siste flyet som jeg også disponerer litt, det er Lima November Yankee Echo Foxtrot. Det er et fly som eierne har hatt stående på Namsos den siste tida. Namsos Lufthavn, og det gjør at det også har vært litt vanskelig å få tilgang på for oss som flyr ut fra Værnes. Men i hvert fall Yankee Oscar og Yankee Sierra Kilo er straks i drift, eller det vil si Yankee Sierra Kilo er jo i drift, det fløy jeg senest i forrige uke. Og Yankee Oscar, favoritten min, er forhåpentligvis også i full vigør om veldig kort tid med den der splitter nye Garmin-cockpiten som jeg som sagt gleder meg å vise frem til dere. I tillegg så har det vært en spesiell tid på jobben. Jeg er så heldig å få jobb i Røde Kors. Det er en jobb jeg trives fantastisk godt i. Men alle vi som jobber med beredskap, som også vi i Røde Kors gjør,
Der klarte jeg å få av lyset mitt, beklager det. Alle vi som jobber med beredskap, som også vi I Røde Kors gjør, har hatt en relativt, relativt hektiske år bak oss I forhold til håndtering av pandemien. Og når pandemien begynte å rose ned litt, så fikk vi en situasjon med krig og konflikt I Europa, som gjør det at det har vært en hektisk tid på jobben I tillegg. Og det gjør også det at prioriteringen har vært litt annerledes. I tillegg så det sånn at når jeg skal montere kamera og sånn I flyet, så det noe som krever litt energi I forberedelsene. Og når jeg flydde så lite som jeg har gjort nå, så jeg rett og slett ikke prioritert det I forhold til sikkerheten. For det noe med at når man flyr lite, så blir man litt mer rusten. Man ikke så current, som vi sier på fagspråket. Og da har jeg valgt å bruke all tid og energi på å forberede og gjøre de få flyturene jeg har hatt trygg I stedet. Så derfor så har det vært lite å høre fra meg her på YouTube, selv om jeg har faktisk flytt litt ned da, I tida som har vært, men ikke så mye som jeg skulle ønske. Nå viser trøndersommeren seg fra sin beste side. Vi kan jo håpe at også høsten og tida etter blir likens, sånn at vi nå når vi har to fantastisk fine operative flystaks, at også været spiller på lag, sånn at jeg får muligheter til å flytte masse I tida fremover, og også lage fine videoer som dere forhåpentligvis setter pris på. Det I hvert fall målet mitt, selv om jeg tror nok ikke det blir like hyppige videoer som det har vært. Jeg kommer fortsatt til å legge opp til at jeg skal publisere hver fredag. Hver fredag klokka 12, eller ikke hver fredag, men at de videoene jeg publiserer blir publisert på en fredag klokka 12. Sånn at dere vet det, og eventuelt kan kose dere med det I helga for dem som ønsker det. Allerede neste fredag, jeg hadde noe material som jeg ikke hadde fått redigert og laget film av, sånn at jeg tok fram en opplevelse fra en flytur vi hadde I fjor. Sånn at allerede neste fredag så kommer det en video med titelen Flyvettregel nummer 8. Vend I tide, det ingen skam å snu. Så kan dere nå fram til neste fredag spekulere på hva det vil være. Og det vil komme mer etter det. Til tross for at jeg ikke har lagt ut så mye filmer, så ser jeg det at kanalen min og videoene mine blir sett jevnt og trutt. Og jeg setter utrolig pris på det. Tusen takk til alle dere som støtter meg, som fortsetter å se på videoene mine. Det setter jeg utrolig stor pris på, og jeg håper dere har vært tålmodige med meg, og at dere har lyst til å fortsette med det I tida fremover, nå når jeg legger ut nye filmer. Hvis du ikke allerede har gjort det da, trykk gjerne på like-knappen på denne videoen, abonner på kanalen min, og gjerne trykk også på denne bjella ved siden av abonnementsknappen. Hvis du gjør det, så hjelper du kanalen min, og du får også da beskjed når jeg legger ut nye videoer. Så det var en liten sånn oppdatering fra meg. Det synes jeg dere får kjent. Det lenge siden dere har hørt fra meg. Og så kommer det som sagt en video, en flyvideo allerede neste fredag. Og det vil komme med jevne mellomrom utover sensommeren og høsten. Ha en fin dag!